vikskifte noen kjøse kjær, noen hever vidten i kvekk og også øvelhet av vikskifte. I dag er tosa vi Annike Smith og tførere, som daglige fer høttaner og nye gjeringer, bare av Facebook og mail og, og telefonene. Og det var å si at Esne er trobladje her i følgen, kjent om førskonkonen. I dag var Esne pratet vi Miguel Hidalgo, som er med over en at han fyrte den første førske spillefilmen, Ranva. Det er 40 år så gjør han det senest i hånda av tannfilmen. I dette var Eisne tverre meninger om vi skulle være veida følger som et veldømme eller ikke. I dette var Eisne et størst tema om utgjøren. Her som Johans Jakobsen, buskaperfrøyngen, med et eller annet sier at det er spitt av orske at holde utgjøren av livet.